Hverdagen som instruksjonsfag er her på, i Forsvaret er blandet. Jeg kan være rolig, og noen dager er full stress. På en vanlig dag så kan vi lage mat til 350 personer, andre dager 100 personer. Vi har selskap for både nasjonale og internasjonale personer. Litt høyere personer her i Forsvaret. Og vi lager 3-4 retters menyer og serverer det på tallerkenen til dem. Arbeidstiden min, det går i turnus. Vi går annen hver dag med tidlig og sen skift. Tidlig skift er fra 6 på morgenen til 1 på formiddagen. Og sen skift er fra 12 på formiddagen til 6 på kvelden. Institusjonskokk i Forsvaret, så vil jeg jo påstå at med et sånt ungt publikum som vi har, veldig mye unge folk som veldig opptatt av trening og kosthold, så er det en vesentlig forskjell i forhold til andre institusjonskjøkken som da betjener veldig ofte eldre mennesker. Vi har veldig stort fokus på grønnsaker og frukt, og magre råvarer som fisk og kylling og sånne ting som er veldig opptatt av å spise. Da. Det, maten blir veldig godt imottatt. Av meg som lærling her kreves det at jeg er samarbeidsvillig og jobber godt for de ansatte. Jeg vil si at arbeidsmiljøet her er veldig bra. Vi er greie å samarbeide og har god humor alle sammen. Nei, altså, jeg anbefaler alle som har en genuin interesse for å lage mat til å søke instruksjonskokkfaget. Fordi de kommer til å lære veldig mye, og det er veldig artig.